Da har vi chillet ned her på Finnsnes noen dager etter det flotte sommerøyet. Nå har vi bare reparert og fikset, det har vært gråvær, så nå skal vi gå lenger sør. Der tenker vi gå inn først til Kjøtta, og så kanskje Meløvær, og så får vi se. Det er et veldig flott område hele veien. Og mens vi lå her i Finnsnes, så kom familien Strøm, som vi har seilt mye med de siste årene. Og den blir nå i hvert fall med oss et lite stykke nedover der, så får vi se. I hvert fall, så nå begynner vi på del 2, egentlig, av selve ferieturen vår. Det er veldig fart vi gjør med 4-5 knop. Ja, 4-8. 4-8, ja. Ja, ja. Det er ikke så verst. Da må jeg ha dem der borte. Det er ikke flott her. Vi har akkurat kommet til Kjøttakalven, heter det her. Fantastisk plass. Og det er jo sikkert fordi at det er så bra vær. Her ligger vi nå tre båter. Her er Harmony, og så er det en båt fra Tromsø, og så er det oss. Her skal vi vel chille i natt, tenker jeg. I hvert fall et nydelig, nydelig sted. Ja, du er litt på mat. Og venter du over maten her, Tommy. Du må finne på noe. Det blir suppe. Jeg tror det blir suppe, det er jo noe. Ja, ja. Røkken. Så her bare prøve å bryte litt sammen. Det er frossent da. Ta det mot deg. Da må vi skikkelig suppe. Jeg kan ikke stå og holde den. Det er som et råskinnlurka. Det er tidlig, tidlig om morgenen. Den lille her, tøtta her, hun må jo på land og tisse. Og da er det sånn at da må vi ro. Når vi ligger sånn for anker eller på en bøye. Det er bare en ting å gjøre. Det er å ro og gå til fastlandet. Det kan nesten se ut som det har vært et sånt her valfangersamfunn her. Siden denne gamle valkanonen her. Her er jo noen hus og området oppi der.
på ro i dag. Helt dit bort skal vi. Nå skal vi ro til et annet land, fast land. Nei, nå skal vi spise og kose oss, og så skal vi vel kaste loss igjen. Tusle opp til kanskje Memelvær. Det blir litt finere. Litt finere i temperatur. Det er ikke ille det her, men det er ikke sol. Da vi havnet på pub, Ramsalt pub, og med oss har vi de her lurvingene her. Tommy og Hege fra Harmony, og selvfølgelig Lurka. Det var deilig å træ inn her på land, roe ned etter en strabasiøs tur fra Kjøtta. Lille Kjøtta. Men nå vi på pub, her skal det bli tomt forløpig. Men snart er det party. Jeg åpner først. Jeg ligger å åpne enda. Jeg ikke åpner. Åpner snart. Vi er litt tidlig ute. Helt ytterst. På den kjempefine strandene. Da har vi fått oss øl. Og det er fra Harstad Bryggeri, faktisk. Tappet her på kran. Det var godt. Ja, ja. Kjempegodt. Fornøyd, dere også? Super. Ja, utrolig nydelig. Utrolig. Hyggelig selskap. Og... Ja. Det her var fantastisk. Stine Brakke er jo her. Men det kommer sikkert folk. Vi er så tidlig, vet du. Vi er veldig tidlig. Så. Vi er før åpnetiden. Ja. Denne puben, Ramsalt pub eller Brygga pub, alt ettersom, kjært barn har mange navn, ble startet opp av... Den godeste Trond Eilertsen, han er en mann av mange talenter. Han har i gang noen snekker her ute, som har nesten hatt fingrene sine i hvert hus her ute på Melevær. Han har en fiskebåt med løyve, så han fisker for kvota. Og han har vært ingeniør på oljeplattformen og vært rundt om i hele verden. Vært i Venezuela og samlet inn smaksprøve på Diplomatico, som nå er fast inventar her på puben. Så hadde han denne kaja som bestefaren hans, Daniel Eilertsen, hadde. Fikk han fatt i den, og så pusset den opp. Og da måtte det være for serviceformål. Så da måtte han legge hånda i bløtt, og så måtte han tenke, ja, nei, pub, det er tingen, det er næring, det er tingen. Så på det tidspunktet, 5 fastboende her ute på øya, start opp en pub. Funker som bare juling det. Og det er jo også en flott mulighet for han å stå og spille og synge på scener som han er veldig glad i. Jeg har det sanghefte med litt sånne forskjellige allsangtilfeller her. Det er lista på første siden er mange slagere som ja, kan slå imellom. Du har jo... Alt fra Trygve Hoff til Dr. Hook, sier du? Ja, ja, Banana Airlines, hun er fra Vadsø, men da sier vi hun er fra Kjøtta. Ja. Ja. Så ja, de her er de lokale godt kjent med, og det blir alltid veldig god stemning når Idyll kommer på. Er det han som skal spille i kveld? Nei, det er, vi har en overreisende strupadur, det er han Curtis, som skal spille i kveld. Og han har faktisk om mulighet enda større reportør enn Trond. Ja, Trond spiller ikke selv, vi har noen av de lokale på øya som bruker å komme og spille i lag med. Men han, Curtis, han spiller og han synger selv, og i det hele tatt river i veldig god stemning. Når det som skipper
nu förlåter skuta att gå den i flagget ett så. Da vi våkna opp etter litt hodepine, vil jeg si. Hva er det noen måtte komme? I hvert fall nå begynner sola å komme frem her bak oss. Så nå tror jeg at vi skal bevege oss til Bjarkøy. Så vi ser om vi får en plass å ligge der. Var det godt å komme i havn? Ja, ja. Fint vær. Hvor vi er nå? Bjarkøy. Bjarkøy, ja. Fantastisk flott sted. Ja, utrolig idyllisk sted. Nå er vi godt fortøyd. Ja. På med shorts. Ja. Ja, Tommy, nå var det bra. Ja da, nå er det ikke så verst altså. Ja. Nå er det sommer. Nå er det sommer. Ja. Nå er det sol, blå himmel, nydelig vær også. Harley. Venke skal ut på catching. Caching heter det. Og bak oss her har vi familien Strong. Hvor er dere nå? Jeg ser dere ikke. Der. Yeah. Der er dere. Da er vi klart til en liten tur. Greier. Ja, det er veldig flott.
Vi lager sånn. Ja. Sånn. Ja. Svart. Ja, det er jo lett. Da er vi i gang igjen med catching. Så nå skal det caching. Å, det er caching det. Caching. Caching igjen. Nå ser vi om vi kan finne noe her bak i toget. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Gikk det noe under opp? Under den her, kanskje? Gikk det noe opp, denne? Under løft på den her. Det er litt rart at det ligger stein inne her. Det har fått den. Hvor er det? Hvor er det gresset? Hæ? Gress. Hvor er det gress? Ja. Magnet, er det ikke? Mm-hmm. Det har vært en annen plass før, kanskje. Mm. Det her merket som er på Fryd, det begynner å bli ganske sliten ut. Det er Chanon-merket. Så vi tenkte at vi skulle pimpe opp Fryd litt. Legge på vårt eget emblem. For å få fikse det, så må vi først få vekk det gamle. Da bruker vi den her. Når det er gjort, så gønner vi på med litt rødsprit, pusse over, og så er det bare å stryke det nye over. Så nå skal vi prøve å fikse det. Vi vet ikke om det funker, men det er jo prøvd. Da er vi ferdig. Da har vi pimpet denne siden. Da må vi pimpe den andre siden også. Eller så blir det jo feil. Får vi se om det holder. Her er bare en test. Nesten helt rett også. Da er vi i gang med litt forberedelse. Det er meldt litt vind i natt, er det ikke det, Beke? Ja, da hadde jeg meldt opp i 42 knop i kastene. Så vi må sette på noen ekstra tamper, eller tøv, prøvningstøv, lade litt ekstra batteri, brette en solcellepanel, ah, ja. Gjøre en sånne små ting så man er litt forberedt, som ofte så går det helt fint. Vi får tøv jo alltid for storm. Ja, vi gjør jo det. Da har vi satt et ekstra tøv, er det kvite der? For vind vil jo komme derifra. Så ikke vi skal... Ja. Det ikke skal bli så stor belastning. Ekstra her, har vi ikke det? Her har vi et tro fra før. Det hadde vi fra før. Så vi setter en ekstra spring her. For å være sikker. For at det blir jo den retningen vi blåst i. Og så har vi gjort klart et tøv som vi skal sette senere i dag, når det blir... Så det skal vi ta sånn at noen andre kan legge seg her nå, eventuelt. Hvis det ikke kommer noen, så skal vi sette det her senere. Så det gjør vi, så legger vi bare klart her på kaj. Du, båten har vi surret godt fast. Ja, jeg har kanskje ikke så mye mer forberedelse å gjøre. Vi driver og lader strøm. Nå er vi klar for stormen, for vi ser hvordan det går. Her nede i båten kan vi ligge og følge litt med på hvordan
Vind utvikler seg, men det er ikke så voldsomt. Det er litt, men vi sitter her nede, så er det jo trygt og greit. Og rolig. Litt mye banking å styre, men... Det er vind som gnager. Hvis ikke noen som står opp. Nei, det var det ikke. Regn, styr, vet vi her. Tenk å chille ned, har strikket litt. Brøkken Fryd her, ligger og sover og koser seg. Men... jeg tror vi bare går og legger oss. Det er ikke noe å sitte, det her er jo ikke noe ille så langt. Best har vært 6, 27, 28, 29, nesten 30 var det vel kanskje i sted. 30 knop. Men det går greit. Så da er det bare å slappe av, se hva som skjer. Da har det roet seg ned her. Det ble ikke så ille som vi hadde trodd, kanskje. Men nå, nettopp nå i formiddag, så var det 32 knop som kom plutselig på. Fra 0 til 32. Det var litt pussig. Sikkert forhåpentligvis noe som bare går forbi. Men nå har det jo dukket opp et litt annet problem. Vi har fått en SMS fra smittesporeteamet i Harstad. Det viser seg at vi har vært i nærheten av noen som er covid-smittet. Og det betyr at vi er nødt til å dra og ta test. Så da må vi, hvis været, hva du sier, Venke? Hvis været nå blir bra nok, så må vi komme oss til Harstad. Så har vi fått time til testing i morgen. Så det var jo litt kinky, så nå håper vi bare det at vi er freske og raske. At vi ikke må tilbringe 14 dager i båten i karantene. Det kan jo bli greit, for så vidt. Vi har vært nettopp og handlet, så vi har mat og alt sånt, men ja, vi skal nok klare oss uansett hvordan det går det her. Da har vi klappet til kai i Harstadbyen, og nå er vi klar for en liten tur bort på testsenteret. Men først måtte vi pumpe opp dekkene, montere syklene i en andre rekkefølge. Anyway, nå er det like før vi drar, så får vi håpe på et positivt, jeg mener negativt resultat på covid-testen. Bekke, du er klar? Du får meg opp i nesen. Ja, jeg gruer meg. Burka, du slipper. Burka. Ja, burka. Du satt i halsen. Satt i halsen, ja. Ja. Skal du taket litt opp? Ja. Jeg sitter i av. Sånn. Skal du ta mat da? Ja. Og så prøv å puste med nesa. Veldig bra. Sånn ja. Prøv å stå i ro. Sånn, perfekt. Skal vi stå der bitte litt? Ja. Der! Da må vi ha det! Det er så flott! Ha det bra! Lykke til videre! Kjempebra! Supert! Flink du var, Venke! Da venter du bare, så skal vi gjøre klare den hurtigtesten. Ja, den der hurtigtesten var hakket verre, for den måtte vri. Hvordan fikk du det? Opplevde du det? Det var jævlig. Jeg bare telte omgangen når jeg skulle vri. Hvor lang tid var det vi måtte vente for å få svaret? Jeg vet ikke. Du kan sjekke at vi kommer til båten. Ja, jeg kan. Ok, da var det gjort. Vi hadde tatt en vanlig test og hurtig test.
Og det var jo veldig bra at vi fikk det, for da får vi jo avklart det umiddelbart hvordan vi lå an. Prøvesvar. Du har ingen prøvesvar. Du har ingen prøvesvar enda. Ja. Uff, da må vi bare vente litt her. Prøvesvar. Vi har enda ikke fått. Du har ingen nye meldinger. Da må vi bare smøre oss med tålmodighet. Ingen prøvesvar enda. Det var trekt. Jeg håper ikke det var noe der. Ingen prøvesvar enda. Ingen prøvesvar enda. Det lover godt. Prøvesvar, skal vi se. Nei, det er ikke kommet noe enda. Da har vi fått en SMS om at... hvor mange dager vi venter? To døgn. To døgn har vi ventet. Nå har vi fått en SMS om at det foreligger et prøvesvar. Nå skal Wenche gønne seg inn her, så vi får komme oss og vite om vi må være her i 14 dager i båten, eller om vi kan bevege oss litt mer rundt omkring. Så Wenche, nå gønner vi på her. Du, her vises nå, så gjør dine prøvesvar for koronavirus. Du har ingen prøvesvar. Du fikk ikke? Nei. Det er bare jeg som har fått. Ja. Ja, da må jeg prøve å logge meg på og sjekke. Ja. Ja, det kom et C-resultat. Det var her. Åh, koronavirus er ikke påvist. Endelig ikke påvist. Negativt. Det hadde gjort. Da kan vi gi hverandre en klem. Prøvesvar. Her har du fått det. Ja. Koronavirus er ikke påvist. Ikke påvist, står det der, ja. Mm. Da kan vi endelig ha litt kroppskontakt igjen. Men hva som skjer nå, det vet vi ikke. Nå blir vi nok bare liggende her, for dere hører sikkert at det er voldsomt. Det er et jævla skitvær. Så ja, nå vet vi ikke hvor neste lille filmsnutt kommer ifra. Så nå... vi bare venter og se. Gudene vet. See you.